Aggregering av tilbudskurver og funksjoner ved horisontal summering. Ifølge mikroøkonomisk teori består markedet av to typer aktører, nemlig konsumenter og produsenter, og det er vanligvis mange av begge deler. Ved fri konkurranselikevekt forutsetter vi at antallet av begge deler er så stort at ingen av dem kan påvirke markedsprisen. Hver konsument har sin etterspørselskurve, og hver produsent sin tilbudskurve. Hver enkelt etterspørsels- eller tilbudskurve utgjør bare en liten del av markedets etterspørsel eller tilbud. Markedets etterspørselskurve er summen av alle de individuelle etterspørselskurvene. Markedets tilbudskurve er summen av alle de individuelle tilbudskurvene. Når vi summerer mange individuelle bidrag til et kollektivt fenomen, som det markedets tilbud og etterspørsel er, kaller vi det aggregering. Aggregering er det samme som summering. I denne presentasjonen skal jeg gå igjennom hvordan vi aggregerer mange individuelle tilbudskurver eller funksjoner for å komme frem til markedstilbudet. La oss si vi ønsker å finne markedets tilbud av banan. Her har vi valgt tre forskjellige tilbydere av banan, nemlig dagligvarekjedene Bunnpris, Kiwi og Coop. Strengt tatt er de et mellomledd og ikke produsenter. Ingen av disse produserer bananer, men la oss ikke henge oss opp i det. Som vi ser, har de ganske forskjellige tilbudskurver for banan. Forklaringen kan være at de kjøper bananene fra forskjellige leverandører som får bananene produsert i forskjellige land eller av forskjellige produsenter, slik at de har forskjellige kostnader knyttet til det å skaffe bananer. De underliggende faktorene som bestemmer tilbudskurven til de enkelte leverandørene skal vi lære mer om siden. Vi summerer disse kurvene i et felles diagram, som kalles et markedsdiagram. Når vi summerer, må vi flytte alle de individuelle kurvene over i det felles markedsdiagrammet og sette dem sammen slik at de blir til en felles kurve. En spesiell utfordring knyttet til dette er at det er forskjell på den aller laveste prisen disse butikkjedene er villige til å selge bananer for. Vi ser at grensen for bunnpris er null. Enheten for prisvariabelen er kroner per kilo, siden bananer selges i klasser på et kilo pluss minus. Grensen for kiwi er 1 kroner per kilo, og for Coop 4. Dette leser vi av på prisaksen, som er den vertikale aksen. Denne linjen markerer at prisen er 0 kroner per kilo. Er prisen så lav, er tilbudet fra alle disse tre kjedene null. Ingen av dem er villige til å selge bananer for så lite. Men for alle priser over 0 kroner per kilo, tilbyr bunnpris bananer. Derfor begynner vi med å flytte deres tilbudskurve over i markedsdiagrammet. Og der er den på plass i markedsdiagrammet. Den neste linjen er skille mellom over og under 1 krone per kilo. Så snart prisen stiger over 1, blir det to butikkjeder som tilbyr bananer, nemlig både bunnpris og kiwi. Vi ser altså at antallet aktører i markedet er avhengig av prisen. Vi får forskjellige tilbudskurver avhengig av hvor mange aktører det er som er til stede i markedet. Så lenge det er to kjeder som tilbyr bananer, må vi summere de to tilbudskurvene som tilhører dem. Det gjør vi ved at vi flytter tilbudskurven til Kiwi bort til markedsdiagrammet og knytter den til tilbudskurven til bunnpris der prisen er 1. Så der er den. Den felles kurven begynner der P er 1. For å finne ut hvor bratt den blir, kan vi velge en pris over 1, for eksempel 7, og finne ut hvor mye hver av dem tilbyr til den prisen. Så her har vi linjen som representerer 7. Vi kan lese direkte ut av diagrammet at når prisen er 7,
tilbyr begge 4 enheter banan. Og la oss si enheten er tonn per dag. Legger vi sammen 4 og 4, får vi at totalt tilbud for disse to kjedene, når prisen er 7, er 8 tonn per dag. Da har vi to punkt på den aggregerte kurven, slik at vi får tegnet den inn i markedsdiagrammet. Til slutt markerer vi skillet mellom over og under 4 kroner per kilo. Hvis prisen er over 4, er også Coop til stede i markedet og tilbyr bananer. Når vi skal legge til deres tilbudskurve i markedsdiagrammet, må den legges til den aggregerte kurven for butikkjedene Bunnpris og Kiwi. Da er alle tre på plass. Kurven knyttes til den aggregerte kurven der prisen er 4, og går gjennom punktet for pris lik 7 og mengde lik summen av hva alle tre tilbyr til den prisen. Også Coop tilbyr 4 tonn per dag når prisen er 7. Da blir totalt tilbud for alle tre 12 tonn per dag. Det gir oss nok informasjon til å trekke den aggregerte tilbudskurven for alle tre. Den delen av de respektive kurvene som er over den aggregerte kurven gjelder ikke, for der er det andre aktører til stede i markedet som vedkommende kurve ikke har med. Når vi ser bort fra disse linjestykkene, står vi igjen med en felles tilbudskurve som har et knekkpunkt for hvert sted hvor en ny individuell tilbudskurve er knyttet på. Vi kan altså dele den aggregerte kurven inn i prisintervaller med forskjellig antall bidrag til totalsummen. De aktuelle prisintervallene er P mellom 0 og 1 med 1 tilbyder, P mellom 1 og 4 med 2 tilbydere, og P over 4 med 3 tilbydere. Nå skal vi summere de samme individuelle tilbudskurvene algebraisk. Da trenger vi funksjonene til de forskjellige grafene. Siden de individuelle tilbudskurvene er lineære, kan vi enkelt finne funksjonene deres med utgangspunkt i koordinatene til to velvalgte punkt på linjene. Vi skal ikke bruke tid på å forklare hvordan vi gjør dette, men du kan sjekke selv ved å sette koordinater inn i formlene på oversikten Nyttige formler og regneregler. Det er enkelt å lese koordinater rett ut av diagrammene foran. Her er funksjonene regnet ut slik at vi får pris som en funksjon av mengde. Dette kaller vi å sette tilbudsfunksjonene på prisform. Og det er naturlig når vi tegner grafene inn i et diagram med mengde på første aksen og pris på andre aksen, som er normen blant mikroøkonomer. Men som vi har sett, når vi summerer individuelle tilbudskurver, da summerer vi horisontalt. Det er fordi det vi summerer er mengder, ikke priser. Det den aggregerte tilbudskurven skal vise, er total mengde gitt prisen, ikke omvendt. Så hvis vi begynner å legge sammen disse funksjonene på denne formen, får vi samlet pris gitt at alle tilbyderne selger samme kvantum. Det blir feil. Vi må snu funksjonene så vi får dem på mengdeform i stedet. Tar du utgangspunkt i koordinater du har lest ut av diagrammene, kan du regne deg direkte frem til tilbudsfunksjonene på mengdeform ved å snu koordinatene, men det skal vi ikke gjøre her. Nå tar vi utgangspunkt i funksjonene på prisform og snur dem i et par enkle trinn. Jeg skal vise det for alle de tre individuelle tilbudsfunksjonene. Vi begynner med bunnpris. Første trinn er å la uttrykkene på hver side av likhetstegnet bytter plass, så vi får x på venstre side og p på høyre side av likhetstegnet. Siden vi ønsker x alene på venstre siden av likhetstegnet, må vi kvitte oss med tallet foran. Det gjør vi ved å multiplisere gjennom hele ligningen med den inverse av dette tallet. Siden tallet er 7 firedeler, ganger vi med 4 sjuedeler.
Resultatet blir at x er lik 4 sjuedels p. Vi gjør likeens for kiwi. Her begynner vi med å flytte over konstantleddet 1, før vi lar begge sidene av likhetstegnet bytte plass. Deretter ganger vi igjennom med den inverse av parameteren som står foran x-leddet. Resultatet blir at x er lik 2 tredjedels p minus 2 tredjedeler. Og til slutt Coop. Her gjør vi som vi gjorde med tilbudsfunksjonen for Kiwi. Resultatet blir at x er lik 4 tredjedels p minus 16 tredjedeler. Så summerer vi alle de tre etterspørslene, men først må vi dele inn i intervaller. Hvis p er mellom 0 og 1, er tilbudet lik tilbudsfunksjonen til bunnpris, det vil si x lik 4 sjuedels p. Hvis p er mellom 1 og 4, er tilbudet summen av etterspørslene til bunnpris og kiwi. Det finner vi ganske enkelt ved å summere parameterne foran p-ene, 4 sjuedel og 2 tredjedeler, og legge til konstantleddet minus 2 tredjedeler. Summen av brøkene er 26 tjueendeler. For å komme dit måtte vi gå veien om å finne minste felles multiplum av nevnerne, som i dette tilfellet er produktet av de to nevnerne, 3 ganger 7. Resten får du finne ut selv. Resultatet er at x er lik 26 tjueendels p minus 2 tredjedeler. Dette gjelder altså så lenge p er mellom 1 og 4. Hvis p er over 4, er tilbudet summen av det aggregerte tilbudet til bunnpris og kiwi og det individuelle tilbudet til Coop. Konstantleddene vi skal summere er summen av 2 tredjedeler og 16 tredjedeler med negativt fortegn, mens parameterne vi skal summere er 26 tjueendeler og 4 tredjedeler. Summen av disse tallene er henholdsvis minus 6 og 18 sjuedeler. Det går selvsagt an å forenkle de endelige tilbudsfunksjonene ved å dividere ut brøkene til desimaltall med et passende antall desimaler. I praksis bruker vi ikke slike kompliserte tilbudsfunksjoner. Vi lar nesten alltid tilbudet være lineær i våre modeller, selv om det er en lite realistisk antakelse. Men en lineær tilbudsfunksjon kan likevel være en ganske god tilnærming. Vi ser at tilbudskurven med alle knekkpunktene, her antydet med tynne stiplede linjer, ligger ganske nær den enkle tilbudskurven uten knekkpunkt. Tilbudsfunksjoner er vanskelig å observere i virkeligheten, fordi mesteparten av kurvene er skjult. Det finnes ikke data for dem. Alt vi kan observere er hvordan markedet varierer fra dag til dag eller gjennom året, og de variasjonene kan være ganske små, særlig hvis vi har et stabilt marked. Men innenfor de intervallene vi kan observere, som er innenfor variasjonsområdet for priser og mengder omsatt i det virkelige markedet, kan antakelsen om en lineær tilbudsfunksjon være helt grei. Kanskje dette er grensene for variasjon vi observerer i markedet. Her er den lineære tilbudsfunksjonen en god tilnærming. Den lærdommen vi skal ta med oss fra denne øvelsen, er at når omsetningen stiger etter en prisøkning, kan det skyldes både at noen begynner å tilby gode som ikke gjorde det før, og at andre øker tilbudet sitt. Og så oppsummerer vi. Etterspørsels- og tilbudskurver settes vanligvis på prisform fordi det passer med aksene i markedsdiagrammet. Normen er å la førsteaksen representere omsetning, eller kvantum, og andreaksen representere pris. Skal vi summere funksjonene algebraisk, må de settes på mengdeform fordi det vi aggregerer er mengdene produsentene tilbyr.
Når vi aggregerer etterspørsels- og tilbudskurver, summerer vi dem horisontalt. Både ved grafisk aggregering i markedsdiagrammet og ved algebraisk summering av funksjonene, må vi huske å dele oppgaven inn i intervaller, fordi antall produsenter som tilbyr gode er avhengig av prisen.